Hvordan fikk du lærlingeplass? Og var det vanskelig å få plass? Ja, jeg var litt I forkant og bestemte meg for å vise meg litt fram og vise at jeg ville ha lærlingeplass. Så jeg tror man hørte jo om at mange sleit med å få det, men så lenge man viser interesse og ja, viser firma at man har lyst til å komme dit og gjøre en innsats, så tror jeg man får det til. Så det, derfor gikk det veldig greit, og det var jeg veldig glad for. Vil du anbefale andre ungdommer å utdanne seg som fagarbeider innen betong? Det vil jeg absolutt. Det et veldig allsidig yrke, og du får oppleve mye rart. Det ikke bare vegger, eller det, du støper jo alt mulig og styr med forskjellig, så det gjør forskjellig rart. Mye artig.